Ok, så du fikk et hint om at det er en sammenheng mellom energi og arbeid. Og vi kan bruke da setningen om mekanisk energi. Vi ser da på energien før dette arbeidet ble utført. Og siden potensiell, vi tenker at det ikke er noen endring i potensiell energi, så setter vi den til null, og da får vi at energien før er lik den kinetiske energien før, og vi får det til å være en halv ganger massen som er 1000, ganger farten som er 20 meter per sekund i annen, og ganget sammen blir alle de enhetene lik joule, og det blir 200 kilojoule før. Etter dette arbeidet er utført på bilen, så er energien etter, den kaller vi for E, og den energien som er før må vi kalle E0, og den er da samme formel, en halv ganger 1000 ganger farten som er 25, og den skal oppgjøres i annen, og det blir 313 kilojoule. Så gjør vi om på formelen som vi har setningen for mekanisk energi, og for at arbeidet utført er lik sluttenergi minus startenergi, og det blir 113 kilojoule. Det er arbeidet som er utført på bilen.